Hei, jeg heter Mats Møller Dæhlie, og jeg spiller for det norske fotballlandslaget og for FC St. Pauli i Tyskland. Jeg har bare ett råd til det å ikke spise godteri i hverdagen. Det er ikke kjøp det, fordi hvis jeg kjøper det, så kommer jeg til å spise det.